Deres kongelige høyhet, statsråd, rektor, ærede ekscellenser, Dear Abel Prize Laureate, professor Yakov Sinai, mine damer og herrer. På vegne av det norske vitenskapsakademi er det meg en stor glede og ære å ønske dere velkommen til årets Abelpris-seremoni. This speech and the following one by Professor Ragni, Piene will be given in Norwegian. You can, however, find an English translation of these in the program booklet you received when you entered this room. Abelprisen har flere hovedformål. For det første skal den fremheve matematikere som på grunnleggende måte har bidratt til utvikling av matematikken som fag. For det andre skal prisen og prisvinnerne inspirere forskersamfunnet generelt og matematikere verden over spesielt. For det tredje skal den gjennom det eksempel prisens mottagere er, motivere unge til matematisk forskning og i vid forstand formidle til et bredt publikum viktigheten av grunnleggende matematisk forskning. Ja, grunnleggende forskning i det hele. I Abelprisens statutter står det, og jeg siterer, prisen skal bidra til å heve matematikkfagets status i samfunnet og stimulere barn og unge til å bli interessert i matematikk. For matematikk er en av de aller viktigste fagdisipliner. Matematikken er fundamentet til svært mange naturvitenskapelige disipliner. Ja, kanskje alle. I tillegg er matematikken svært viktig i mange andre ikke-naturvitenskapelige disipliner. Matematikken krever derfor folks og myndighetenes oppmerksomhet. Abelstyret har som en av sine hovedoppgaver å ivareta hele bredden i Abelprisens intensjon. Deriblant å stimulere interessen for matematikk blant barn og unge. Dette gjøres blant annet gjennom Nils Henrik Abels matematikkkonkurranse for elever i videregående skole, en pris som ofte kalles Abel-konkurransen. En annen konkurranse er Unge Abel-konkurransen for elever i 9. klasse. Denne konkurransen ble arrangert for første gang i år. Det er mitt håp at den vil fortsette som et fast årlig innslag i arbeidet opp mot Abel-prisen. Jeg vil benytte anledningen til å gratulere prisvinnerne i begge disse konkurransene. Gratulerer! Denne type konkurranser er viktige. Men enda viktigere er den gode lærer på de ulike trinn i skolene og ved våre universiteter. Nils Henrik Abel hadde en meget god lærer i matematikk, Bernt Mikael Holmboe. Og for å understreke lærernes viktige rolle, hedres derfor årlig en lærer med Holmboes minnepris. I år ble Tor Arne Mjølund fra Kristiansand katedralskole Gimle tildelt Holmboe-prisen. Stor ære og gratulere deg igjen. Det er den norske regjering ved Kunnskapsdepartementet som bidrar økonomisk til Abelprisen og til arrangementene rundt prisen. Akademiet er meget takknemlig for dette engasjement for å styrke oppmerksomheten om hvor viktig matematikk og realfagene er i dagens samfunn. Jeg vil også få takke Petroleum Geoservices, PGS, for den støtte de gir både med hensyn til direkte økonomisk bidrag, ikke minst for arbeid opp mot skoleelever og for å styrke matematiske miljøer i økonomisk mer vanskeligstillede land, gjennom blant annet et matematikksenter i Ghana. Dette er et glimrende eksempel på hvordan den private sektor kan bidra til å stimulere faglig aktivitet på ulike nivåer i samfunnet. Privat sektor er jo i stor grad avhengig av en generell høy kompetanse innen matematikk og realfag. Ikke desto mindre
det flott å se at denne type samarbeid opp mot offentlig sektor, samarbeid med et langsiktig perspektiv. Mest av alt skal Abelprisen og prisvinnerne gi inspirasjon til andre matematikere, matematikeraspiranter til unge matematikertalenter. Prisvinnerne blir, slik det skal være, rollemodeller for unge forskerspirer. Fra og med fjor denne rollemodellrollen blitt satt i et godt system gjennom det Heidelberg Laureate Forum. Til dette forum blir unge forskere fra hele verden invitert for å møte tidligere prisvinnere av fire viktige priser innen matematikk og informatikk. Disse Abelprisen, Fields-medaljen, Turingprisen og Nevalina-prisen. Dette også et utmerket eksempel på interaksjon mellom marked og katedral, næringsliv og akademia. Vi trenger flere som kan bidra til å eksponere denne type toppforskning og på denne måten bidra til å stimulere til enda mer av slik fremragende forskning. Jeg vil få takke den tyske gründer, Dr. Klaus Schira, for å ha tatt initiativet til dette forum, og for å opprette et fond som sikrer dets framtid, slik at de kan arrangeres framover der prisvinnere og talentfulle unge forskere fra hele verden kan møtes til gjensidig inspirasjon. Å inspirere ungdom fra grunnskolen til unge matematikere ved våre universiteter og andre forskningsinstitusjoner meget viktig. Derfor den generelle oppmerksomheten rundt forskning som sådan og matematikk spesielt viktig. Dette fordi vårt samfunn, vårt kunnskapssamfunn, avhengig nettopp av denne type fremragende forskning vi hedrer i dag. Ikke minst samfunnet på alle nivåer avhengig av matematikk. Det min overbevisning at Abelprisen med sine mange aktiviteter for å bidra nettopp til å styrke matematikkfaget blant ungdom, bidrar til en slik styrke. Jeg tør påstå at denne type priser, sammen med tilhørende aktiviteter, styrker forskningens anseelse og plattform i samfunnet rent generelt. Ja, det gir god oppmerksomhet rundt den fremragende forskningen, nettopp den toppforskningen vi avhengige av for å videreutvikle vårt kunnskapssamfunn, ja, hele vår kultur. Det faktum at Oslos hovedgate, Karl Johan, rett utenfor oss her, prydet med Abel-bannere, gir en fantastisk springbrett for å synliggjøre viktigheten av den fremragende og grunnleggende forskningen, en plattform vi bruker, ikke minst gjennom arbeidet som Abel-styret legger til rette for. Nytt av året to filmfremvisninger på Victoria Kino, som fant sted her i Oslo sist søndag, bare for et par dager siden. Der ble to filmer vist, Color of Math and How I Came to Hate Math. Den siste en kjærlighetsfortelling til matematikken. Noe man kanskje ikke skulle tro når man leser titlen. Disse filmene vil senere bli vist på Bergens internasjonale filmfestival i høst. Dette promotering av matematikk på sitt beste. La meg benytte anledningen til å takke Abel-styret og ikke minst dets leder, professor Helge Holden, for det flotte arbeid Abel-styret gjør for å høste fruktene av Abel-prisen langt utover matematikkens rekker. Dette ditt siste år som leder av Abel-styret. Vi takker deg for den energi du har lagt i dette arbeidet til beste for matematikken og vitenskapen i sin helhet. Abelprisen en ung pris. I år det 12. gang den deles ut. Ikke desto mindre har den oppnådd en meget høy status
innen de matematiske fagmiljøene over hele verden. Denne suksessen etter min mening, et direkte resultat av at priskomiteen hvert år har evnet å finne fram til verdige vinnere. Verdige vinnere i den forstand at man innen fagfeltet føler internasjonalt at de tildelingene som gjøres riktige tildelinger. Tildelingene ikke blitt kritisert. Og dermed det suksess. Jeg vil derfor benytte anledningen til å takke priskomiteen med professor Ragni Piene som leder for det solide arbeid som gjøres. Dette ditt siste år som leder for priskomiteen. Jeg vet at det hardt arbeid som ligger bak komiteens beslutninger. Mange vanskelige valg må gjøres. Ragni, du har all grunn til å puste lettet ut. For også i år har vårt valg blitt mottatt med stor begeistring blant matematikere verden over. Takk for glimrende arbeid, Ragni. Distinguished guests and most honored prize winner, Professor Yakov Sinai, once again, I welcome you to this year's award ceremony, a great day for mathematics, and a great day for science and long-term basic research. Excellence in science. Ærede gjester og ærede prisvinner, nok en gang velkommen til årets utdeling. En stor dag for matematikken, en stor dag for vitenskapen og den langsiktige, grunnleggende og fremragende forskningen. For husk, Abelprisen og tilsvarende prestisjetunge priser bidrar, om vi presenterer det på en riktig måte, til å styrke vitenskapens og grunnforskningens stilling og anseelse i samfunnet. Den vitenskapen som vårt kunnskapsbaserte samfunn og hele vår kultur avhengig av. Takk for oppmerksomheten.
Deres kongelige høyhet, statsråd, honored laureate, your excellencies, kollegaer og gjester. Abelprisen for 2014 tildeles Yakov Sinai for hans vesentlige bidrag til dynamiske systemer, ergodeteori og matematisk fysikk. Mange fenomener i naturen, som planetenes bevegelser, strømmene i havet, været, populationsdynamik, fysiologiske processer, kan beskrives ved hjælp af matematiske modeller. Helt siden Newtons tid har matematikere, fysikere og ingeniører brugt differentialligninger for at skabe slike modeller. Hensigten med modellerne er at forklare fenomenene og forudsige, hvordan de vil udvikle sig over tid. Nogle fenomener er det muligt at forudsige med stor nøjagtighed, mens andre tilsynelatende udvikler sig på en kaotisk og uforudsigbar måde. For eksempel kan bittesmå ændringer få svære konsekvenser. Tænk på sommerfugleffekten. Vi kan forudsige bevægelserne til en pendel, men det er vanskeligt at sige, hvordan vejret vil være om en uke eller to. Og det er næsten umuligt at give en eksakt varsling af tornadoer og tsunamier. Matematiske modeller af denne typen kaldes dynamiske systemer, og de udgør en vigtig del af mange af matematikkens områder, særligt knyttet til statistisk mekanik og teoretisk fysik. Intuitivt skiller vi mellem deterministiske og tilfældige, også kaldt stokastiske, systemer. Pendelens bevægelser er deterministisk, mens udfallet af at kaste en terning er, i alle fall tilsynelatende, tilfældig. Det viser sig, at i virkelighedens verden er orden og kaos nært knyttet til hverandre. Vi kan finde kaotisk opførsel i deterministiske systemer, og omvendt kan en statistisk analyse af kaotiske systemer føre til nøjagtige forudsigelser. Yakov Sinai har givet vigtige bidrag inden for dette vidtfavnende område. Han opdaget uventede forbindelser mellem orden og kaos og udviklet bruken af sandsynlighedsteori og målteori i studie af dynamiske systemer. Det første betydelige bidraget fra Sinai, inspireret af hans vejleder Kalmogorov, var en præcis matematisk definition af en invariant af målbevarende, såkaldt ergodiske, dynamiske systemer. Denne invarianten er nu kendt som Kolmogorov-Sinai-entropi, og dette har blivit et centralt begreb, som udtrykker, hvor komplekst eller uforudsigbart et system er. Arbejdet førte til svært vigtige fremskridt i klassificeringen af dynamiske systemer.
Et eksempel studiet av gass I en beholder. Boltzmann satte opp en modell der gassmolekylene biljardkuler som beveger seg med konstant hastighet I en beholder og kolliderer med hverandre og mot veggene I beholderen. Hypotesen hans, framsatt I begynnelsen av 1870-årene, var at dette systemet ergodisk, altså målbevarende. Jeg skal ikke gå I detaljer på det tekniske her. Sinai innså at det ga mening å studere en mye enklere situasjon. To kuler på et biljardbord. Den ene kulen ligger I ro, den andre beveger seg med konstant hastighet og kolliderer med den som ligger I ro og med veggene som nå bare kantene på biljardbordet. Denne modellen kalles nå Sinais biljard. Sinai bekreftet Boltzmanns hypotese I dette tilfellet. Han videreutviklet dette arbeidet med Bunimovic og Chernoff. Og for de som vil vite mer om biljarder, så kan jeg anbefale forelesning I morgen på Blindern. Sammen med Ruel og Bowen oppdaget Sinai et viktig invariant mål, SRB-målet, for visse systemer som oppfører seg kaotisk. Dette allsidige begrepet svært nyttig når man for eksempel skal prøve å forstå kompleks, kaotisk oppførsel I det virkelige liv, såsom turbulens. Ved å studere Anosov-diffeomorfier fikk Sinai innsikt I såkalte blandesystemer. Blandesystem akkurat det dere tror det Hvis man for eksempel skal blande to malinger forskjellig farge, så kan man røre med en pinne, som man hjemme. Det gir lav entropi, det skjer sakte forandringer. Hvis man I butikken, så ber man dem sette malingen I en blandemaskin. Da får vi et system med høy entropi. Eller kanskje vi skulle mikse en drink, blande en drink. Hvis vi tar russisk vodka, vermut og is, så kan vi røre, det gir lav entropi, eller vi kan ryste, det gir høy entropi. James Bond foretrakk høy entropi, shaken, not stirred. Andre pionerarbeider fra Sinai og samarbeidspartnerne hans omfatter tilfeldige vandringer I tilfeldige omgivelser, såkalte Sinai-vandringer. Faseoverganger, som et samarbeid med Pirogov. Han arbeidet med E. Kanin og Marcel om endimensjonal turbulens. Det høres rart ut, men I matematikk det mye man kan studere. Renormaliseringsgruppe, samarbeid med Bleier, og om spektrummet til diskrete Schrödinger-operatorer. Sinai har utdannet og påvirket en hel generasjon ledende spesialister innen sine forskningsområder. I'm happy that some of his most distinguished former students are present here today, and some of them will also be among the lecturers tomorrow. Mye av forskningen har blitt et standardverktøy for matematiske fysikere. Arbeidene til Sinai har hatt og vil fortsette å ha en vidtfavnende og dyptgripende innvirkning på både matematikk og fysikk, og også, og ikke minst, på det alltid fruktbare samspillet mellom disse to områdene. I now ask Professor Yakov Sinai to come forward. Jeg vil nå be hans kongelige høyhet, kronprins Haakon, om å overrekke Abelprisen for 2014.
So, Your Royal Highness, the Crown Prince of Norway, President of the Norwegian Academy of Science and Letters, Professor Nils Stenseth, Minister of Research and Education, ladies and gentlemen, I am very much grateful to the Abelian Committee and the Norwegian Academy of Science and Letters, which awarded me the Abel Prize. So the name of Abel is known to all mathematicians in the world through the century. But if we just start to think how many names of mathematicians from that time still can be seen in mathematics, then we shall come only to something like four names: Euler, Abel, Lagrange, and Gauss. And it shows that actually 200 years is not so much if these people are just very close to us in various sense of this word. So I received many congratulations in connection with the award, in particular from my colleagues in the mathematics department of Princeton University, from Landau Institute of Theoretical Physics, members from the Institute of Information Transition, and also from many friends, colleagues, co-authors, and students. And this is the kind of support which gave me very high inspiration and impetus for the future work. But something is more than only this. I think that many years ago, just something happened in, at least in Moscow, when a group of mathematicians working on very abstract problems of mathematics decided that now it is time to change the field and study thoroughly the theoretical physics and present it as a part of mathematics, or better to say, to find in theoretical physics the problems for mathematical research. The previous generation gave striking examples of mathematicians who made this fundamental contribution to physics. Let me mention the name of my advisor, great mathematician of the 20th century, Kolmogorov, also Gelfand, who influenced many mathematicians in Russia, Bogolyubov, and John von Neumann in the US. Maybe I just did not mention someone, but people can help me with this list. But these were only just, as you can see, few people who just were mathematicians but worked as physicists. In the mathematics department of Landau Institute of Theoretical Physics, which was headed by the great mathematical physics of Novikov, just created a new style. In this style, just mathematician could listen, and what is more important, could understand physicists, in spite of the fact that physicists use their own terminology, their language, and their style. It was time when if mathematician did not understand something from physical work, they could take them and ask them to explain everything in complete detail. And there was even a style according to which good physicists are physicists who can explain their results to mathematicians. It was really something very new and very inspiring. Later, this style of doing mathematics and mathematical physics became somehow standard in the world. Such mathematicians as Gromov, Kantsevich, Ruel, and others became just frequent participants of physics seminar, while Witten, Fadeev, Zakharov,
who is here, Zyberg and other, just became participants of mathematics seminar. So it was really something very strange and very new. And this was extremely important in scientific life of many people, in particular in my life. And I must say at this moment that many people played an important role in my rise as a mathematician. It is my great pleasure to mention that my grandfather from my mother's side was a very famous mathematician whose name was Kagan. He spent most of his time in Odessa, just small town in the southern part of Ukraine, but later he became the chair of differential geometry in Moscow State University. He worked on foundations of geometry and even had some contacts of Hilbert of his time, and he also was the chief editor of some journal which published papers which were oriented to young people who want to be to study more deeply mathematics. What is interesting there was that the journal published the names of all just young students who solved the problem which were published in this journal. And it was very inspiring because sometimes people can be asked, how many problems from this journal did you solve? And just it could be a reason for just offers for new people. I would like to mention also my half brother Barenblad, who is well known for because of his work in classical mechanics, and he was always insisting that my future is in mathematics. As it was already mentioned, that my thesis advisor was Kolmogorov, and his role in the development of mathematics deserves a very special lecture, and it can be very long. The famous Russian mathematician Gelfand organized a remarkable seminar, which was attended by many people of my generation, previous generation and young generation. Gelfand had a remarkable just quality. He could explain in a very clear and simple way just difficult mathematical theory or theorems, which sometimes require a lot of work, but he could do it just very quickly in a very useful way. This was the reason by which his seminar was attended by maybe 100 people or even more just during many years. My first advisor was Dinkin, who is now professor emeritus at the Cornell University. In conclusion, let me say that this day is unforgettable for my wife and myself. That air on forts glamingly dark, min kone means for my wife, min kone og for my Mac self. Thank you very much.